Hei, syv venner. Velkommen tilbake til syrommet mitt. I denne filmen så skal jeg helt konkret vise dere hvordan jeg tenker og hva jeg gjør når jeg tilpasser delene mine til en BH for å klippe til blonde. Og helt konkret så er det jo denne BH-en det snakker om. Og dette her blir jo litt forskjellig fra BH til BH, fra blonde til blonde. Blondene kommer i forskjellige bredder, og du må se litt sånn hva du får ut av stoffet. Og sånn så her, hvor denne kanten var så fin, så ønsket jeg å utnytte den i stedet for å kle hele skålen. Så jeg håper at du synes det er interessant å se tankegangen både på mønsterdelet og på klippingen. Så det er det jeg har tenkt å vise i denne filmen. Denne BH-en her ønsker jeg å bruke denne blonden på. Jeg skal si det er flere måter du kan benytte blonde på en BH. Det ene er jo selvfølgelig at du klipper alle dine vanlige deler i blonde, og syr og trekker det på utsiden, og så legger du foldestrikk for eksempel, eller den brettestrikken, helt opp i kanten her, sånn at du lukker inne blonden i sømmen. Men jeg synes at denne kanten på blonden her var så fin, så jeg har lyst til å utnytte den i designet her. Så for meg så er det da lettere visuelt å prøve litt sånn, hvis jeg da legger den her foran, sånn, så fester jeg med en knappenål, bare sånn for å få et lite inntrykk. Og så går jeg bortover liksom, og så ser jeg hvor høyt opp vil jeg ha når jeg nærmer meg armkroken. Kanskje noe sånt. Der. Ja, jeg tror på en måte en sånn form for skål kan bli bra. Nå er det jo flere måter å gjøre dette på egentlig. Jeg skal klippe ut deler sånn som jeg ville gjort til en vanlig BH. Men hvis du ser her så hadde ikke det vært veldig mye jobb for meg, for den elastiske den blonden, at jeg bare fester meg rundt med knappenåler og fordeler blonden litt sånn pent rundt, og så finner jeg kanskje et sted hvor jeg må sy et innsnitt. Men det skal ikke jeg gjøre nå, det er en annen historie, det kan vi ta en senere anledning. Så i denne omgangen her så skal jeg sy den ytterste skålen i blonde, akkurat som jeg syr mine vanlige skåler med sømmen. Så delene jeg trenger da, det er jo disse. Sånn, for sånn ser skålen min ut. Så disse tre nederste med sømmen, de skal ikke jeg gjøre noe med, for de skal jeg ha akkurat som jeg har det. Men den øverste, den må jeg justere. Og det jeg har gjort da, det er at jeg har tatt ut en del her, tegnet av den delen fullstendig uten sømmen, sånn at jeg kan måle meg opp fra siden, hvor høyt jeg går opp her. Ja, la oss si da 2 centimeter. Og hvor høyt er det når jeg kommer bort her? 3 centimeter. Så hvis jeg gjør som følger her, 2 der, og så sånn røffelig 3 der, det er jo ikke sånn kjempefarlig. Så setter jeg en strek mellom her. Så kan jeg egentlig kutte av. Bare på direkten. Nei, jeg vil i hvert fall følge linjalen. Sånn, da skal jeg ha den. Dette blir altså øverste delen min. Så må jeg nå legge til sømmen der og der. Så da gjør jeg det. På denne delen også må jeg huske at jeg skal ha 6 mm rundt hele, men ikke her under armen. Der skal jeg 1 cm, så passer til strikken min. Og da ser altså delene mine til blonde slik ut. Når du skal klippe ut blonden din, så er det lurt å se for det første om du har noen speilvendte funksjoner her, sånn at du kan få symmetriske skåler. Men det aller viktigste er når du har da en rett kant her, så er det viktig å vite at når du har en rett kant på mønsteret ditt, som du trenger fordi at
blonden er rett, så skal den rette kanten din treffe de nederste bitene av blonden. Altså de laveste punktene. Hvis du ser dette på engelsk, så kaller de det low pole. Altså lowest point of lace. Så jeg legger den sånn. Og det andre som er viktig å vite her, det er det at her foran, dette er jo sømmene, og dette er punktet som du da vil se i BH-en din, det må ligge på en dal. Det er ikke alltid du får det til, men det blir veldig fint hvis du klarer å få det til at den, det laveste punktet på en av disse bølgekantene treffer akkurat der. Da, når du da bretter inn etterpå, så ser det ut som den vokser opp i blonden. Så det blir veldig elegant. Så da gjelder det jo å få kuttet til dette på noenlunde økonomisk måte, men samtidig så du ser at du får en symmetri i systemet her. Så for eksempel her så kan dere se hos meg, så har jeg på en måte to glatte og en med prikker. To glatte og en med prikker. Så da vil jeg prøve å få det til på begge skålene. Og jeg mener da at hvis jeg tar en fra den siden, og den andre fra den siden, så tror jeg at jeg skal klare å få det til sånn noenlunde symmetrisk. Og hvis jeg da begynner med en her, hvor jeg har to glatte, en prikker, to glatte og en med prikker her, så er det der jeg begynner å kutte. Da har jeg første delen min, og så skal jeg ha min andre del, og jeg begynte altså med to glatte, så da må jeg legge den bort her. Og så må jeg passe på dette sømmene, så det er kanskje nesten like greit for meg å bare tegne det inn her på baksiden. Der. Så punktet der skal ligge nederst. Der. Sånn. Sånn, nå har jeg to symmetriske øvre deler på skålene. Så da har jeg i hvert fall all mulighet for å få dette pent. Nå skal jeg kutte mine tre resterende deler. Og da er det jo også med håp om å få det sånn noenlunde symmetrisk. Så hvis jeg klarer å få snudd de fra side til side, så er jo det det beste. Jeg skal si det at nå er ikke det så farlig med stretchretningen på denne blonden. Den har jo stretchen den veien. Fordi at jeg har jo dette ut på den vanterte skålen, og det er den vanterte skålen her som gir strukturen. Det samme hvis du hadde hatt det på utsiden av bare et fôrstoff, så er det fôrstoff hvis det gir strukturen. Blonden gir som regel ikke struktur alene, i hvert fall ikke en elastisk blonde. Så da skal jeg prøve å få lagt ut disse delene, sånn at jeg kan få klippet det symmetrisk. Så hvis jeg prøver meg her nå med den. Sånn. Da skal jeg i teorien legge den bort her. Og til så er det lettere å legge de opp på hverandre og se om jeg får plass. Se der, en blomst, og der en blomst. Nei, da ser dere, jeg får ikke plass, den går på utsiden, så jeg må løfte den litt lenger opp. Her, en blomst.
den skal ligge sånn. Da spørs det om jeg hadde fått plass til, ja, det var ikke dumt. Så hvis jeg gjør det sånn. For jo smalere disse blondene er, jo vanskeligere er det egentlig å få. Særlig hvis du etterpå ser at, åja, men jeg har nok, så jeg kanskje kan ta litt grann på broen også, på rammen. Sånn, nå skal vi se. Da har vi, ja, nå blir det jo sånn, der. Så kan jeg ta dette midtstykket her. Da var en den veien. Da skal den andre den veien. Vi ser om jeg finner igjen blonden min her. Da har jeg en halv blomst, så dette går jo veldig fint. Der er en hel blomst. Sånn. Da skal de sånn. Da har jeg denne lille biten igjen her foran. Jeg vet ikke hva som er. Ja, greit. Kanskje hvis jeg prøver å dele den blomsten der i to, at jeg kan legge den andre veien etterpå. Jeg prøver på den. Hvis jeg nå nærmest litt. Sånn, jeg må helt bort der for å finne en symmetri. Da lurer jeg på om jeg skal prøve meg lenger bort. Nei, jeg mister jo mye uansett, så for her går ikke det. Sånn, da har jeg klippet ut skålene, og da er jo siste vurderingen å se, har jeg nok til å gjøre noe mer gøy med denne her? Da tenker jeg at kanskje jeg skulle tatt en sånn liten på siden her, eller eventuelt midt foran. Hvor ville jeg da hatt blonden? Ned dit kanskje? Og brei i den. Ja, det. Ja, det kan jeg egentlig gjøre hvis jeg bretter blonden min dobbelt. Sånn. Og jeg legger den slik. Det kan bli litt morsomt, hvis jeg bare ser at det passer. Da var den ikke helt symmetrisk over der, men det får være. Sånn. Så tar jeg rett og slett bare og kutter ut så mye som jeg får her. En sånn liten blondebit som kan være midt foran. Så kan jeg jo vurdere underveis om jeg synes at det var en god idé eller ikke.
Resten av blonden tar jeg faktisk vare på, selv om det bare er små biter, for kanskje jeg kan sy en tilhørende underdel med bare litt sånn smått i siden, eller en liten V foran eller bak. Så det kan være greit å ta vare på. Men dere ser, det går ganske mye blonde når du skal klippe sånn. Men det er altså hvordan du bør tenke når du klipper ut deler. Tenk symmetri, tenk at det skal se fint ut, og vurder liksom høyden på skålen som du vil ha.